Det her er Jon. Han har nylig lansert sitt første produkt til stor begeistring fra publikum, og det selger godt i Norge. Han har bestemt seg for å utvide markedet og mener Qatar er en god plass å starte. En kunde har allerede bestilt produktet, og Jon har påtatt seg ansvaret for produktet helt fram til kunden. Jon og de ansatte jobber dag og natt for at alle dokumentene skal være i orden, før han stolt sender produktet av gårde. Men på tollkontoret i Qatar er de dessverre ikke like imponert. Dokumentene er ikke godkjent av Utenriksdepartementet, og Jon må betale et overraskende høyt gebyr, og leveransen forsinkes. En annen kunde i et annet land venter også på produktet. Og denne gangen jobber Jon enda mer med å få alle dokumentene skrevet, stemplet og godkjent. Prosessen er tidkrevende og kostbar, men denne gangen kommer i alle fall varen fram til avtalt tid. Jon er fornøyd, men hadde han gjort bedre research, ville han ha visst at ikke alle de etterspurte dokumentene var nødvendig, ifølge internasjonale handelsregler. I Kina venter en tredje kunde utålmodig på produktet. Denne gangen er Jon nøye. Han sjekker at de riktige og kun de riktige dokumentene er på plass før leveransen gjøres. På tollkontoret er de fornøyd, men noe mangler. Produktet mangler et sunnhetssertifikat og står i fare for å bli destruert. Hadde bare Jon brukt eksporthåndboka fra Innovasjon Norge, kunne mange problem og høye kostnader vært unngått. Innovasjon Norge gir deg informasjon om handelsregler verden over. Kunnskap om handelsregler og bedre risikovurdering styrker dine forhandlinger med kunden, din evne til å levere som avtalt, og sist men ikke minst, få betalt.